Нях! Бех. Ох. Их. Hvordan løser vi det problemet her? Det vet jeg ikke. Jeg har ikke tenkt på det imellom episoden. Nei, men vet du hva? Du kan tenke på det mens jeg forteller en ganske trivelig historie. Der var den. Nei, det var noe mer jeg skulle si. Dytt ned. Ned. Ja, å. Opp. Dust. Sånn. Ja, så du trengte ikke å tenke så lenge. Men i hvert fall... Så fant min kjære fru ut og hennes venninne at de skulle ha det artig med telefonen min. Ja, det. Så de sendte en melding til 20 av mine venner, for det var maksgrensa. Det gikk an å sende melding til samtidig på telefonen min. Ja, og nå er jeg noe spent der, og nå faktisk på å få høre noen av svarene. Ja. Så jeg kan starte med meldingen de sendte. Halla bae. Jeg har tenkt litt og vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg har tenkt så sykt mye på deg i det siste. Det er helt merkelig. Jeg drømmer om deg og klarer ikke stopp. Så lurte jeg på om du tenker på meg av og til. Uansett, du vet hvor jeg bor, så det er bare å komme innom. Kysse min. Det var meldingen de sendte. Jep, den fikk jeg. Og yeah, blant annet Rasmus fikk den da. Men så fikk jeg jo noen... Det som er superkleint er at det er noen som har tweaked inn på telefonen min og... Shit. Her var et vepsebol. Han er så søt. Uansett, Petter er lagret som Petter Pus hjerte på ja, ja. Telefonen min. Det er ingen som vet hvem som har lagret han som Petter Pus. Nei, jeg tror jeg tenkte på det før en gang jeg fant ut at det faktisk ikke var meg. Det er ikke sant. For det er det som gjør det rart, for det burde jo vært jeg som gjorde det, men jeg er ganske sikker på at det ikke var meg. Så hvordan har det skjedd da? Det vet vi ikke. Men mer om det senere, for ja. Først så skal jeg lese Edvin. Min gode venn Edvin sin fantastiske melding. Han svarte da med hjerte. Du vet jeg tenker på deg hele tiden, Petrus. Kika inn vinduet fra stigen, men det var ingen hjem. Mens jeg sto der, lekte jeg likevel litt med tanken om at du var der da. Wow, hva skjer her? Det svarte Edvin. Og så er det en annen kompis som svarte etter dim kommer. Og så fikk jeg fra Øystein faktisk. Sure. Sist gang var jo helt fantastisk, masse utropstegn. Jeg tenker jo på deg hele tiden, vet du. Er du hjemme ikke vel? Og så har vi Åge fra Atpåklatten svarer Dude, endelig, du aner ikke hvor lenge jeg har følt det samme. Tenker på deg hele tiden, bare. Kjem innom senere i kveld. Finn fram nyrebeltet. It's gonna be a bumpy ride. Nyrebeltet? Nyrebeltet? Jeg aner ikke. Hva i helvete? Jeg aner ikke. Åge, hva i helvete? Oh, han har et spørsmål han kommer til å være nødt til å svare på, det er hva i helvete er nyrebelte? Ja. Ok, Åge. Hva er et nyrebelte? Sånn om jeg forstod det, og sånn som jeg husker det akkurat når jeg skrev den meldingen der til deg, så er det vel noe av... Fuck det. Så er det vel noe som gjerne blir brukt i sammenheng med motorsykler og sånne ting. Fordi at hvis at du kjører motorsykkel, så kan ærlig talt nyrene dine ristes løs. Ok. Så det er en sånn ting som gjerne, sånne midtlivskrise, folk som nettopp har kjøpt seg en Harley og sånne ting, er veldig nødt til å bruke, fordi at de okay. Rister løs nyrene. Så det kan godt være at det er bullshit, men det er den forklaringen jeg får, det i alle fall. Så når okay. jeg sier, finn fra nyrebeltet, hva sier som kan bli bumpy ride. Ja, men nå gir det mer mening. Mhm. Og du har bildet av det der, er det grei? Det er et nyrebelte fra biltema. Shit, man! Men her viser at du er litt mer... Litt mer pervers. Ja, det var dem du tenkte på. Ja, det var litt mer her enn her som jeg tenkte på. Ja, ja, skjønner. Det er litt mer... Hva skal man si? Litt mer dirty. Ja, ja, så trivelig da. Nei, og så fikk jeg en annen melding her. Oh, hi, skipperen. Har du fått nok spinat i kveld, så kan du synke skuta mi. Den likte du, Rasmus. Den likte du. Shit, ja, den trengte seg gjennom barrikaden min. Hvis vi er sånn. Ja, det var fin, den. Åh, jeg har vært varm i trynet. Jeg ser det. Ser det. Og så den siste jeg skal lese opp her, for de andre var sånne der... Det var sånne hjerter, bare sånne småtterier. Ja. Den siste jeg skal lese opp er da fra
Han sitter ved siden av meg i sofaen, Rasmus. Vil Petter Pus ha litt Rasmus juice? Og like at... Og da, hvis du bare ser random på telefonen min her nå, så ser du liksom... Siste melding jeg fikk fra deg, vil Petter Pus ha litt Rasmus juice? Og så neste melding fra meg, sitt på trikken nå, en av dem cirka kvart over tre. To helt separate ting, men... Oi... Åja, har du drept en boss i mellom døa? Ja, har vi snakket det. Jeg husker jeg nesten ikke selv. Jeg har ikke peiling på hvordan den bosskampen er i. Hva var det bian du holdt på med? Ja, jeg har litt birøkt her nå. De sa et eller annet, det eneste, jeg fikk med meg ett ord fra det han kisen der snakket om, og det var Dark Sages. Ok. Så jeg lurer på om dette blad tilbake i opptaket etterpå, og prøve å finne ut hva det var som var dealen sin nå. Nå har jeg gått meg bort. Ja, jeg ser den. Aner ikke hva som skjer. Men nei, jeg ble glad i vennene mine etter den meldingen ble sendt fra telefonen min, og jeg fikk så masse dumme svar tilbake. Tryne der. Bare trykk på show-knappen, Rasmus. Bare sånn, trykk av og på noen gang. Blah! Blah! En fin fyr. En fin. Kløkk-kjøks. Kløkk-kjøks. Ja, han her vil egentlig stå her bare i buskene og bare... Jeg står her i skogen og kikker på stjernene, så kommer du og bare... Vet du, det er sånn som står der og så er sånn... Hvis jeg står helt i ro, så tror ikke folk at det er noe annet enn en busk. Lurer på, ja, bakgrunnshistorien, den her står hjemme. Hæ? Shader magic, reflect. Hæ? This magic will reflect enemy spells, okay? Hvorfor? Master Kluckchucks! Oh, hello, Master Kluckchucks! Kluckchucks. Oh. Faen for et team dere to av der, altså. I feel like we're one step closer to peace. Mr. Ja. Lee Noodle-feen og misfostre Mr. Kluckchucks. Far to the east lies a desert temple. Great. Ok, greit, dit skal vi. Perhaps you should pay a visit there. No, I will not pay a visit. Or maybe I will free a visit. It depends on how much the visit costs. Ja da. Hvis du går feil vei, så teleporterer du et back-kiss, men du går bare rett veien, kaffepange på deg! Jeg tror jeg gikk feil vei, så. Du gikk feil vei, sånn at du gikk riktig vei? Nei, jeg tror faktisk ikke det her er riktig vei. Jo da. Hæ? Nei. Ok. Det var et hemmelig... Nå ble det forvirrende. Det har det alltid vært, Peter. Brøk! Nå ble det forvirret. Brøk! Brrrr! Oi, hvorfor fikk han au? Han skjøt bare. Han fikk et sånn... Åh, de får utropstegn når de spotter meg. Skjønner. Det får jeg når jeg spotter der, altså. Hvis jeg bare får utropstegn, og hun bare... Doing! Prøv det her igjen. Hæ! Slutter igjen på den der! Rediger. Rediger! You have earned a trophy, Bullseye. Jeg er uenig. Fan, du hoppet ned. Jeg bommet jo med pilene nå. Ja. Kanskje bare fordi... Hey for effort. Mm. Wow, det er et sarkastisk trofé. Ja. Hvorfor ikke? Faen, det hadde vært slemt. Jeg føler hele spillet er sarkastisk til å gå på gøy. Når det er så fucking vanskelig å treffe mer pilene, så synes jeg ikke den burde ha hatt så begrenset ammo, egentlig. Ja, ja. Ja, ja, du skyter i hvert fall ikke penger. Ja. Hoppa meg. Til dere som tok den referansen. I applaud you. Skyt penger. Og skyt penger. Jeg sa at når du skyter med piler, så bruker du penger. Ja. Sant det. Ja. Det er weird. Ja. Nice. Han hoppet opp der du... Ja. Det var kalkulert. Det er, okay. Alt er planlagt og tilrettelagt, Egon. Hva faen du prater til? Jeg heter Egon. Sorry, Rasmus.
Faen da, Rasmus. Jeg heter Enoch. Hæ? Enoch? Enoch. Det er et så stygt navn, det. Er det et navn? Jeg beklager til alle som heter Enoch. Jeg vet ikke hva jeg skulle sagt det. E-N-O-K? Ja. Er det et norsk navn? Ja, ja, ja. Har aldri hørt det før. Det er bad. Ja, det var liksom Enoch, er det nok? Altså, jeg fikk nok det. Ja. Ja, vi, ok, vi går. Vi bare går. Vi går. Jeg gir ikke okre nå. This is a road movie. Okay. Welcome to Twin Sea Gamers, the movie. This episode is going to be 1.5 hours long. Neida, jeg tuller bare. I should hope. Da. Har ikke det vært artig, egentlig? Bare sånn midt i en serie, uten å si noe, altså bare ta opp en episode som er sånn over en time lang. Uten noe sånn logisk forklaring på det. Tja. Hva gjør den der? Hjelp. Du er grå. Blå. Hva gjør det der? Reflekt enemy spells, eller noe sånt, stod det. Gjorde ikke det. I beg to differ. Men det var kanskje black og ikke en spell, da. Wow. Ja. Nei, jeg vet ikke, ja. Berte. Kanskje det kommer sånne der magic-folk. Kan du sprenge opp med scenene der? Kanskje. Jeg håper det. Det har vært fett. Jeg var ikke en sånn bombar vegg et eller annet sted, sånn i... Jo. Men den var langt til venstre, tror jeg. Jeg har ikke pelling. Åh, jeg har lyst til å finne den. Jeg tror jeg er litt kornia nå, så. Vil du bruke tida på det? Du har 5 minutter på til episode. Jeg tror jeg gjør det. Ja. Hvis jeg klarer å springe som en sjef, så går det sikkert bra. Og før du var ferdig med setningen, så krasjer den deg. Ja. Jeg håper bare jeg finner noe. Ja, ellers så er du en dust. Nei, det har ikke noe med å finne å gjøre. Jo. Det blir ikke påvirket. Jo. Av... Jo. Petter. Jo, nå har jeg bestemt meg, da er det sånn. Petter. Petter. Why are you like this? Because I want to. I just feel like it. Splat. Splat attack. Quack Attack, ja, det heter det. Det er ikke Donald Duck-spillet, yep. Som var som platformer. Det er litt artig. Shit, hva er det her da? Nei vel, det var jo... Litt irritert. Det ser ut som en smilefjes på kartet. Ikke smilefjes, men en sånn ansikt. Det nederste høyre. Som nå forsvinner litt. Wow. Der har vi ikke vært. Nei. Det her så ut som en ørken da. Men sa han ikke til East? Tror du det? Dette er jo ikke East, det er jo sør. Hallo, doggy. Wimper. Wimper. Jeg var så sikker på at han skulle si bark, bark. Me understand animals. Here dog is hungry. Sad. Me give him dog food. Me nice person. Jesus Christ. Også er, jævlig fucked up. Er snill person. Hun gi sulten mat, hun. Jeg er ekologist. Ok. Desu. Desu, desu. Desu? Desu, desu, notice me, senpai. Nei. Det er ikke bra. Ok. Trenger jeg noe? Om det er selv tingene, Brutley. Trenger jeg noe? Har jeg lyst til noe? Ja. Fuck, oh, wow. Sunstones? For dungeon haters. Hva gjør det da? Wind. Wind. Fly on... Tent? Tent? Faen, det var dyrt. Ja, men det er permanent. And won't disappear. Oh, yeah, så du kan sette opp et sånn små baser rundt omkring, I guess. Fett. Windwing, ja. Prøv en Windwing, da.
Ja. Catching. Jeg tror jeg har gitt å kjøpe noe mer. Åja, vindkissen er ute på en reise. Blæsvelde av gårde. To seal the darkness. Holla girl. Ja, sånn som blocky game dritt. Alright. Hvor den veggen var han derimot? Da må du i hvert fall ut fra nye områder her da, men... Ja, må du se, men så er jo et nytt område også litt interessant. Ja, ja. Wow. Jep. Alle fiendene er jo tatt rett ut fra første cella, jo. Jep. De tålte ikke like mye, og var ikke like jævlig. Nå fikk jeg sinnssykt déjà vu, eller sånn flashback. Til... Første gangen vi satt oss ned og skulle ta opp episoder til kanalen, sånn, for real. Ok. Og så sa jeg, hei, vi spiller første Zelda-spillet da. Og så leter du i hylla og så sier, skal vi ikke spille Link's Awakening i stedet da? Så ble det Link's Awakening i stedet da. Ja. Og så hadde jeg enda ikke spilt første Zelda. Nei. Det... Raspet har sotet litt mye på ræva, altså. Jeg har spilt jævlig mye Zelda, egentlig. Jeg har egentlig gjort det, kom jeg på, men vi spilte jo ikke. Selv om det her ikke er Zelda, eller så er det jo et Zelda-spill. Ja, det blir litt mye Zelda på kanalen. Altså, Rasmus, jeg tror vi trenger mer golf, altså. Vi får endre jo, litt på formelen, da. Det er jo liksom min... en liten sånn running joke for min del, i hvert fall, at vi bare liksom spiller sånn... Altså at når det en dag bare skjer igjennom at vi har spilt på kanalen, så finner vi sånn alt for mange dumme golfspill. Ja. Så kan folk bare begynne å lure. What? Hvorfor bygde det en så lang tid? Nei, da. Hadde en lang lunte av seg. Demolitionist. Alright. Åh, skal vi ikke bare bytte navn på YouTube-kanalen vår, så da er Demolitionist. We demolish games! Ja. Det var enda en sånn stupid, sånn knus det her kanal. Kanskje det verste jeg vet, på YouTube. Hæ, knus? Det er jo sånn, yeah, jeg har kjøpt denne limited edition, kun to av den i hele verden edition. Bare for å ødelegge den, ja. Ja, nå skal jeg ødelegge den. Dommeste var jo den der idioten på Kickstarter som ville ha peng for å kjøpe nytt sånn... opptaksutstyr og filmutstyr, liksom, for å kunne knuse en anniversary PlayStation 4. Vi går på Kickstarter for å få peng for å knuse en PlayStation. Det er så dumt! Det er det. Ah, ja. Nå står jeg bare i firkanten her helt til neste episode. Ha det. Jeg ble imponert nå. Stopp.